ser at stadig flere heldigvis tar den tredje vaksinedosen, og der haster det med å fortsette med det, fordi det beskytter godt. Slik at vi har hatt en nedgang i andelen av de som er 65 år og eldre og har underliggende sykdom og er vaksinerte på sykehus, men vi har hatt en oppgang i andelen som er uvaksinerte. Og de uvaksinerte er ubeskyttet, og også fordi at omikron sprer seg til de vaksinerte, som selv ikke blir så syke, men som sprer det videre. Så den beskyttelsen som det at vi har hatt veldig mange vaksinerte lenge har gitt de uvaksinerte, den er i stor grad borte. De uvaksinerte er svært utsatte når det er så stor smittespredning, og de vaksinerte ikke lenger beskytter dem mot smitte. Så de uvaksinerte oppfordrer jeg på det sterkeste til å bli vaksinert nå, før vi får den forventede stigningen i omikron-smitte som vi regner med utover i januar. Det samme gjelder selvsagt de som står i tur for tredje dose, der det har gått minst 20 uker siden de fikk den andre dosen.